Vi er her i dag, veldig mange, og det er jo helt superkult, for å snakke om denne rapporten. Det er et samarbeidsprosjekt mellom Redd Barna, LRH og Skeiv Ungdom. Jeg skal være alt annet enn en rød klut. Mitt navn er Erik, og jeg kommer fra LRH. Jeg vil bare informere om at rapporten ligger der. Det er lov å ta den med seg og nyte. Den er meget god og lettlest. Og så vil dere i tillegg få en grundig presentasjon i den i dag, sånn at dere på en måte kjenner noen av hovedpunktene allerede. Som sagt, kun tiden og veien, så nå skal vi ha åpning ved Janne Rånes fra Redd Barna og Ida Tønnesen fra Skeiv Ungdom, så da bare starter vi. Velkommen på frokost. Det har vært fantastisk å ha så masse gjester til frokost. Jeg heter da Janne Rånes og leder Redd Barna sitt arbeid i Norge. Og vi er glad hver gang vi setter opp en frokost som vi må flytte fra egne lokaler fordi det er så stor interesse, og det måtte vi i dag. Veldig bra at alle har funnet fram. Redd Barna er en organisasjon som skal sette lupe på barns rettigheter i Norge. Vi skal si fra hvis det er noe som ikke stemmer. Og vi skal gi stemmer til både barn, men også kanskje voksne som opplevde ting når de var barn, som krasjer med fundamentale barnerettigheter. Når barnerettigheter brytes i Norge, så er det ofte på grunn av sånne u-ord. Det kan være uklokskap, det kan være ukunnskap, uvilje, ubevissthet, og så videre. Jeg skal innrømme at jeg har lært masse som jeg ikke visste av å samarbeide med Skeiv Ungdom og LLH. Jeg har måttet pugge og forstå alle hva som ligger bak alle begreper, alle bokstaver. Og jeg er en person som burde ha vite ganske masse. Jeg innrømmer at jeg har blitt veldig mye klokere av dette prosjektet. Jeg ønsker at den frokosten her er starten på at veldig mange andre voksne blir klokere i møte med barn. Det er ordentlig opprørende, og jeg blir veldig berørt når jeg hører ungdommer fortelle at helt fra barnehagen så forstod jeg at det var litt annerledes. Og så tenker jeg, hvordan er det å vokse opp i 2016? Når fokuset på kjønn, vellykkahet, det perfekte kjønn, den perfekte gutten, den perfekte jenta. Du får trykt det i fjeset mange ganger om dagen i sosiale medier. Hvordan er det da å gå rundt og tenke, dette er veldig rart for meg. Jeg forstår ikke helt hvordan jeg hører hjemme her. Jeg forstår at det gjør noe med selvfølelse, med identitet. Og vi som samfunn, vi er nødt til å bli litt klokere og forstå hvordan er det å ikke helt passe inn. Møte med alle disse forkortelsene, alle disse barna bak, det tvinger oss til å tenke annerledes. Jeg håper at alle som er her også blir klokere. Jeg er veldig glad for samarbeidet med LLH og med Skeiv Ungdom. Og så er jeg også innmari glad for at barneministeren er her. Solveig Horne har et særskilt ansvar. Jeg vet hun også har særskilte politiske grep for å kanskje både få opp kunnskapen og minske uklokskapen. Jeg er veldig glad for at du ville komme. Ida. Ja, hei alle sammen. God morgen. Skeiv Ungdom er veldig stolt av å ha vært med på å utarbeide denne skyggerapporten om barns rettigheter. Skeive, barn og unges rettigheter, lys av barnekonvensjonen, som lanseres her i dag. Rapporten har vært et solidt samarbeid med Redd Barna og LLH. Og den viser at barn som bryter med normene for kjønn og seksualitet er mer utsatt for negative sanksjoner enn resten av befolkningen. Forrige gang Norge rapporterte til barnekomiteen var barneperspektivet for skeive barn og unge likevel helt fraværende, som om vi ikke finnes. Skeive barn finnes, og skeive barn har rettigheter. Uten å ta inn over seg hvordan de av oss som bryter normene blir utsatt for sanksjoner og rettighetsbrudd, kan det ikke iverksettes effektive tiltak for å motvirke disse og endre de skadelige normene.
Usynliggjøring av skeive barn og sykeliggjøring av naturlig mangfold er ikke forenlig med våre internasjonale forpliktelser. Et viktig funn i rapporten er hvordan barn som fødes intersex, altså med kropper som ikke passer inn i tradisjonelle kjønnskategorier, som mann og kvinne, blir utsatt for omfattende, unødvendige og irreversible kirurgiske inngrep. Og dette er kun for å imøtekomme samfunnets forventninger til hvordan kropper skal se ut. Operasjoner på enda ikke utviklede spedbarn kan medføre komplikasjoner og negative konsekvenser for senere seksualliv og forhold til egen kropp. Barna får ikke mulighet til selv å bestemme, og legene opererer uten å vite hvilken kjønnsidentitet barnet har. Og dette må det bli en slutt på. FNs spesialrapportør for tortur gikk i 2015 ut med en sterk anbefaling om at alle land må avslutte såkalt kjønnsnormaliserende operasjoner. Dette slutter vi skjer annen oss til. Vi vil ha en frigjøring fra rasjonelle kjønnskategorier og normer, som har som ytterste konsekvens at barn utsettes for irreversibel og fullstendig unødvendig kirurgi. Vi kan ikke leve med et samfunn som forteller barn at dersom de ikke passer inn i normen, så må de opereres inn i den. Spørsmålet om kjønn og seksualitet er det kun personen selv som kan avgjøre, og barnets rett til å bli hørt, og derfor legges til grunn. Det handler om barns beste, og barns beste ivaretas ved å lytte til barna og la dem selv bestemme over kropp, identitet og uttrykk. Utfordringene som fremkommer i rapporten kan løses delvis ved endring av lover og praksis, og delvis ved kunnskapsløft og holdningsendring. Barn har rett til informasjon og støtte på veien til å finne seg selv. Tre konkrete tiltak myndighetene kan innføre er for det første å forby unødvendige kjønnsnormaliserende operasjoner på spedbarn. La barna bestemme selv hva de ønsker når de er klare for å ta en beslutning. For det andre, å innføre en tredje kjønnskategori i alle offentlige registre, slik at alle får lov til å eksistere som det kjønnet de er. Og for det tredje, å endre lovverket slik at barns rett til å bli hørt legges til grunn, og skeive barn får muligheten til å klage til en uavhengig tredjepart i de tilfellene der de nektes retten til identitet av sine foresatte. Vi er allerede glade i og stolte av rapporten, og mener at vi er på ære til hjelp for norske myndigheter i arbeidet fremover. Vi skal fortsette å skape rom for mangfold og jobbe for et samfunn som er trygt for å ha plass til alle.